Dette er Modus Operandi. Mitt navn er Jørgen Bue. Modus Operandi er latin og betyr måte å operere på. Som oftest brukt for å beskrive en kriminells spesifikke fremgangsmåte. Det eneste kriminelle med dette er at jeg skal forsøke å få deg til å ta kriminellt gode bilder. Mange fotograferer kun med eksisterende lys. Det er vel og bra til enkelte former, men hvis du vil på en måte utforske deg skikkelig, så vil du ha et stort verktøysystem med forskjellige verktøy. Og det har jeg. Av og til så tar det litt tid å forberede en fotografering. Det kommer jo an på hva du skal gjøre. I det tilfellet her så hadde jeg en løs idé om noe. Camilla foreslo at hun kunne sminke seg selv og Lily, og det fikk de lov til, for det synes det passet til det jeg ville gjøre. Selve fotograferingen, eller selve forberedelsen, tok kanskje 2 timer. Jeg må tape opp med bikkje som hang rundt leggene mine, og Camilla måtte motivere ei på 8 år. Men vi koset oss underveis, og det er veldig viktig. Ja. Og så vi ser her, det er mange lag på lag på lag med søppelsekker da, som må få det til. Jeg vil ha jo ha et svart bilde, som har litt tungt uttrykk, og jeg vet ikke om det er preget av den situasjonen vi er nå, med korona og så videre, men who knows. Men det her var det vi gjorde. Og da hadde jeg jo fått på meg det jeg skulle ha når jeg skulle ta bilder av, sminke. Startet ut, kameraet jeg brukt ville ikke funke, så jeg måtte bytte ut noe annet. Men det taklet man, jeg hadde selvfølgelig, eller heldigvis, med meg 2 kamera. Det er det du skal se her for du, Lille. Du står og haka litt ned, sånn ja. Bra. Sitter du enda litt mer sammensunken, liksom. Helt sånn slapp. Bra. Ser du akkurat over hodet mitt? Lilla! Luna! Kom hit! Kom hit! Luna! Faktum er det at når du jobber med barn, så må du bruke hele deg. Sånn er det. Og vær et barn. Da ser vi hvordan jeg står på bildet her, så vi kan se litt på det. Som dere ser, så har jeg satt her er hovedlyset mitt. Det er satt litt langt tilbake, ganske høyt, og det er jo ikke direkte på dem, men jeg prøver å skape en illusion om et slags taklys. Sånn at strølyset kommer liksom ned her, sånn der, vet du. Jeg tegner jo den utrolig bra. Og da vil vi få litt skygge og litt form på det. Samtidig så har jeg satt et lys bak her. Det er med en reflektor. Men så kjørte vi via taket for å få softa litt, og så få litt kantlys. Jeg satt på reflektoren her, for å unngå at det kommer for mye strølys på bakveggen. Det kommer litt, men det har ikke noe å si. Og den her ligger sikkert en halv blender under hovedlyset mitt, tenker jeg. Sånn, da var det bare lite innblikk i de lysene jeg har brukt, og det var det jeg hadde for hånda, så vi måtte gå for det. Og noe som jeg synes er veldig viktig for å få de bildene du vil ha, det er å være nøyaktig og bruke for eksempel lysmåler. Det brukes alt for lite i disse dager. Da
ble vi ferdig. Har fotografert med brukt den der, som en veldig hard lyskilde. En rett sølvreflektor. Liten lyskilde, det blir hardt, kjempehardt. Og så har vi brukt en softbox, som som kanskje en veldig konvensjonell lyskilde, altså softbox, det mange som bruker. Men jeg kjørte den direkte, jeg brukte litt, ja, hva skal vi si, strølys og litt høyt, så jeg fikk litt skygge og form på det. Vi får se hvordan det blir. Og så må det her, Camilla? Det var morsomt da. Lilly, hva synes du? Kjedelig og morsomt. Kjedelig og morsomt, det synes jeg var superbra oppsummert. Og veldig slitsomt. Nå har vi sikkert brukt 2 timer på forberedelser, og så har vi brukt 20 minutter på foto. Og vi kan ikke alltid, og vi jobber jo med barn her, og en bikkje som skulle ha oppmerksomhet hele tiden. Yes, da var det...